Jeg har nå lagt ut øving 1 på HIMOLDX. Så hvis vi går inn på HIMOLDX og trykker på faget vårt og på materiell for emnet, så blir vi kastet over i fronter, og så trykker vi på dokumenter. Og under 200 øvinger her nå, 200 øvinger, så finner vi en PDF-fil, og det er øving 1. Øvingssettet, den ser sånn ut, den kan dere printe ut. Så bare skriv dere det på ark, og leverer inn i en boks utenfor mitt kontor, og jeg skal vise dere et bilde av det senere, der dere skal levere utenfor mitt kontor, som er A246. Jeg skal vise dere et bilde av det, hvor dere skal levere den, for der er det to sånne blå bokser som dere kan legge ut. En inbox og en utbox. Men jeg skal komme tilbake til et bilde med det, hvor det er han, så dere vet det. Ja, og det er også, de ligger også på fjorårets da, men de har laget dem litt nye i år. Og hvis dere ser øverst her på siden, så ser du deadline. Grunnen til at det måtte bli 9. september er det at vi må komme i rytme i forhold til andre fag, slik at dere ikke får to innleveringer eller flere innleveringer på samme dag eller samme uke. Og for at den rytmen skal komme i gang, og at kabalen skal gå opp, så ble det sånn at vi ble enige om lærerne imellom at jeg tok 9. september, og så tok andre påfølgende uke. Så øverst der står det 9. september klokka 12. Det betyr at vi har hele denne uka og neste uke på å gjøre denne øvingen her. Og som sagt, vi oppfordrer dere til å komme på alle tre gjerne øvingstimene, mandag, tirsdag og torsdag. Og jeg blir der i hvert fall sammen med dere på tirsdag og torsdag, og da skal dere få mye hjelp. Da har vi bedre kapasitet enn det vi hadde i forkurset, så da skal dere få mye hjelp. Så det anbefaler da, når vi så på en studieteknikk-introen som vi hadde på tirsdag, så ikke kom helt uforberedt på mandag eller tirsdag. Gjør så mye dere kan, slik at når dere kommer på mandag, tirsdag eller torsdag neste uke, så spør dere på det dere virkelig har stått fast på, slik at vi går rett på sak. For hvis du roter vekk en time på å bare sette inn i oppgaver og sånne ting, så har du ikke på en måte utnyttet det faktum at du kan få hjelp av meg og hjelpe lærere. La oss bare se gjennom litt av oppgaven. Hvis vi ser på side 1, noen trenger ikke gjøre det, vi skal bare prate oss litt gjennom for å se hva det dreier seg om, for det er ikke alt vi har gått gjennom enda, men det skal vi gå gjennom i dag, og også på tirsdag, og torsdag neste uke. Så det er ikke alle oppgaver dere kan gjøre foreløpig, men en del kan dere gjøre. Den første her er å løse ligninger. Så den greier vi. Her er litt brøkk å løse ligning. Dette er andregradsligning, ser vi. Så den skal vi greie å løse. Det er jo ABC-formen. Og så ligningssystem. Det har vi ikke sett så mye på. Men der har vi to ligninger. En X og en Y. Og vi skal å løse ligningssystemet, finn den x-en og den y-en som gjør at denne ligningssystemet er oppfylt. Det har vi ikke sett så mye på, men det skal vi se litt på. Og dere skal få mye hjelp. Der så er vi på oppgave 2. Den er jo nett og fin. Den er bare en ABC. Og der skal vi bare regne ut, skrive ut, så er kvadratsetningen der. Så den tror jeg er en grei oppgave, og den er dere i stand til å gjøre. Og jeg vil gi et lite tips der. Bruk pilmetoden, som vi lærte om på tirsdag. Bruk pilmetoden. Gjør gjerne mellomstegene, for det er ikke mer enn ett, kanskje to mellomsteg. Og som sagt, de første gangene dere gjør det her, gjør mellomsteget og bruk pilmetoden,
Det är väldigt sunt så att få det in I blodet. Uppgave 3. Det är hämtat från ekonomins världen och den är väldigt lik det exemplet vi gick igenom på förkurset. Och har vi gick vi igenom på tisdag? Nej, gjorde vi inte, men det ska jag tror vi ska göra det idag faktiskt. Så det där är uppgiften som ska gå igenom en uppgave som är väldigt lik på föreläsningen. Slik at dere vet litt hva det dreier seg om. En oppgave hentet fra makroøkonomi og generalbudsjettligninger for dem av dere som var på forkurset. Så har vi en liten nett og fin oppgave igjen på oppgave 4. Vi skal faktorisere. Vi skal faktorisere disse uttrykkene, og dem vi I stand til å gjøre allerede nå. For eksempel hvis vi ser på den første her så ligner jo det her mistenkelig på en kvadratsetning. Det ikke så enkelt å se sånn umiddelbart kanskje. Man bruker litt stirremetoden og prøver å stirre inn I senk. Se på kvadratsetningene. Så tror jeg at vi skal være I stand til å gjøre den allerede nå. Og her ser vi at T her, det ikke nødde å være X og Y. Det kan jo også være andre bokstaver. Og så finne X'a og Y'a snakker vi I måte, men T. T like bra som X. Og da ser vi her at I denne andregradsligningen så har vi en truls der og en truls der, så det en truls på alle tre ledder. Bjelle I hodet vårt. Så det litt brøkregning. Det litt vanskelig, men her I den første oppgaven på brøkregning så ser vi det at vi må få fellesnevner, og har vi nesten fellesnevner på den første. Mangler vi må være I gang og manipulere litt for å få helt likt ned I kjelleren. Og den her ganske lik ned I kjelleren. Den her mangler en Y. Og denne mangler en ekstra X. Så vi ganske nære å ha en fellesnevner I kjelleren. Og så en tilsvarende oppgave her med Cobb-Douglas-funksjon. Skal bare regne ut verdiene av dette uten å bruke kalkis. Og så oppgave 8. Der har vi faktisk en oppgave som dreier seg om at vi har en butikk, L-utsalg I dette tilfellet, der vi har totale kostnader, vi har et totalt resultat, vi har totale inntekter, og vi skal da finne det som minimaliserer inntektene, og I neste omgang også maksimere resultatet. Og vi skal finne litt prosentregningen I en sammenheng, det høres veldig vanskelig ut, men hvis dere bare følger med på forelesningene og kommer på øvingene, så skal vi sammen løse den. Og dem av dere, der det mange som lurer på oppgaver, så kan dere på tirsdag eller torsdag ta deler av oppgaver på tavla sammen med dere, slik at vi kommer I gang. Dere skal få mye hjelp. Og så litt ulikheter. Den øvingen her nå, den virker veldig lang, det jo 10 oppgaver, tror jeg. Men husk på det, begynn å jobbe med det, og bruk mye tid på det, for nå en slow start I semesteret, så da har dere kanskje litt bedre tid enn helt på slutten, så bruk litt tid på det her. Men hvis dere synes det fryktelig mye å gjøre, så går det an å gjøre bare 60%, 70%, 80%. Hvis dere ikke har tida, eller dere ikke greier det, og så når dere får løsningsforslaget, etter mandag 9. september så kan dere se hvordan den perfekte løsningen kan dere sammenligne og det lærer dere også veldig mye av så om dere leverer inn 70% av oppgaven så går det helt ok for den her litt lang den første
Det som spørsmålet hvordan vi skal levere inn, og du bare tar hvilket som helst ark og skriver med papir og blyant. Om du bruker papir eller penn eller blyant, det bestemmer du selv. Så du gjør sånn som du vil, men vi skal levere inn I papir altså. Det kan vi gjøre. Og da det en boks utenfor kontoret mitt, og dere skal snart få et bilde av det. Slik at dere ser hvor det her, og den blå boksen som står der. Da har vi en inbox og en utbox. Og dem av dere som på andre kanten av landet, og som ser det her på video, dere kan bare skanne inn papirene deres, og sende på e-mail til en av hjelpelærerne. Og hvis de da for eksempel går hit og ser på øvingslærerne her, så ser vi her e-mailadressen til hjelpelærerne. Kan du sende til en av disse der. Eller dere kan også bare sende par vanlig post hvis dere vil det. Det gjør dere en avtale direkte med hjelpelærerne, for det dem som styrer med rettingen. Men det aller enkleste for dere som her bare å legge det utenfor kontoret mitt. For der det en boks. Blå boks. Og jeg skal få se bildet av det litt senere. Skal vi se, oppgave 4, der har vi et spørsmål allerede. Ja, hva tilhørende nullpunktene for uttrykket? Det kan vi bare ta, det valgfritt akkurat den oppgaven, men sånne spørsmål kan vi ta på mandag, tirsdag og torsdag. Spørsmål til det her, høres det greit ut? Fikk dere sjokk når dere så øvingen? Dere fikk litt sjokk? Ok, da har vi en kickstart. Men jeg vil si, hvor berolig dere og fortvile, jeg skal til å si, for hvis dere kommer på øvingen, får dere mye hjelp. Om dere ser tilbake på øvingen etter at dere innlevert den 9. september, så vil dere se at den så komplisert ut. Mye x'a og y'a og rare, store matematiske uttrykk, men det var ikke stille likevel. Kom på øvingen, og dere skal få mye hjelp. Litt mindre, faktisk. Fordi at jeg hadde litt sånn brutal start, og så det bedre å starte litt hardt, og så går vi sakte nedover. Og så når vi bunnivået I desember, skal jeg si. Det var bedre å gå den veien. Så nå har vi litt god tida da i august, nå når vi helt til starten av semesteret, åpningsuka ferdig, og nå skal vi virkelig begynne på studiene. Derfor så begynner vi litt hardt, og så heller tar vi sakte nedover. Det greit at vi gjør det I denne retningen? Bra. Greit. Har alle fått kompendium? Har de fått nye kompendium på bokhandel? Bra, da slår vi opp på side 30 I kompendiet. En, fem, kvadratrot, side 30. Dere med? Side 30, kvadratrot. Og der ser vi det vi avsluttet med forrige gang. Det var noe vi skrev forrige gang, som ikke står I kompendiet. Og dem av dere som ikke hadde kompendiet da, kan gjerne skrive det inn en gang til. Skal ikke helt hva vi skrev. At kvadratrot, hva det var for noe? Kvadratrot, det var lik et eller annet lurig. En gang til. En hypp måte å skrive hva for noe på? Oppe I en halv, ja. Og I stedet for å skrive 0,5, så kan jeg også nå I dag skrive en halv, sånn som dette. En å-en skal ikke være der, da. Den skal være, ja. En måte å
Enig? Dette var det jeg skrev forrige gang, at kvadratrota en hipp måte å skrive oppøyd i en halv på. Og det jo selvfølgelig det samme som oppøyd i 0,5. Right? Følg godt med nå. For nå skal jeg vise dere et kjempetriks, som en veldig god huskeregel, om ikke annet. En kvadratrot, vi har snakket om usynlige enere. Ikke sant? Hvis det står, hvis vi har for eksempel en andregradsligning, x i alle pluss x pluss 7, eller null, så står det egentlig en usynlig ener foran her, det har vi sagt mange ganger. En usynlig ener. Og den usynligheten er faktisk akkurat det samme kvadratrot, fordi at det egentlig står oppå den balkongen her, er faktisk egentlig en usynlig toer. Slik at denne toeren der, det er den toeren der. Det betyr at, men det vi ofte gjør da, vi gidder ikke å skrive den toeren der bestandig. For at vi matematikere har blitt så lat, at når det ikke står noe, så betyr det en toer. På samme måte som her, når det ikke står noe, når det ikke står noe her, så betyr det en ener. Veldig bra det jeg har sagt her nå, og det skal jeg si høyt så alle hører det, for jeg tror ikke noen andre enn jeg hørte. Så det betyr at hvis vi har en sånn kvadratrot, der det er underforstått at det er noe annet enn to, da må vi skrive det. For eksempel om det står en femmer der, så er det her det samme som bam, bam, opphøyd i en femtedel. Med andre ord, det der er bare en overdrevet, irriterende, hipp måte å skrive et eller annet uttrykk opphøyd i en femtedel på. Dette ser ekstremt komplisert ut. Men i det øyeblikket vi vet at dette er bare en irriterende måte å skrive opphøyd i en femtedel på, så vil det hjelpe oss. Veldig godt spørsmål. La meg ta det, repetere så alle hører det. Om det har stått det her, opphøyd i tre femtedeler, sånn, da er det samme som en opphøyd i tre femtedeler på den måten. Slik at hva nå enn som står her, det er det samme som flytter den tingen ned i kjelleren. Ja. Ja, jeg vet ikke om jeg forstod helt det du sa da, men du sa, hvis vi kladder litt på siden her da, du sa 2 i femte. En gang til det du sa her. Skal vi se, da tar 3, sa du. Skal vi se, jeg skriver 3 femtedeler, det er det vi sier. 3 femtedeler, ok. Ok, sånn altså? Ja. Ja. Veldig godt spørsmål. La oss se på det. Jeg må bare flytte litt i, slik at det er også de som ser på video får det med. Bare jeg tror det stopper cirka der. Skal vi se. Veldig godt spørsmål.
Det her noe man står på, ikke står på side 30, så hvis dere har plass på side 30, så skriv det rett inn. Helt øverst, eller kanskje nederst her, for det ikke bare en to linjer. Side 30, veldig godt spørsmål. 3/5 3/5 kvadratrota av 2 oppe de 5 er lik. Ok, men da gjør vi denne regelen her da. Det her sier 3/5 kvadratrot er bare en irriterende hipp måte å skrive dette der på. Ok. Det jo samme som det der, oppøyd i 1 delt på den tingen her. 3 da. Men jeg har lyst til å skrive 2 i 3 i stedet for det. Det det samme da. Bare som et eksempel. Hva det som skal stå inni der nå? Ja, men la oss beholde 2 i 3. For vi gjør ingenting med det enda. Og så kan vi gjøre en liten ting. Hvis de nå tar og ganger med en 5 der, da må vi også gange med en 5 oppe. Enig? Enig i det? Slik at dette her, det blir 2/3. 1 × 5 er jo 5. Så det blir 5. Og hvorfor brukte jeg akkurat 5? For da går den mot den, og hva så overlever? Sånn. 3 er fortsatt i kjelleren. Disse har da eksponenter av dem. Har de et felles grunntall? Har de samme grunntallet? Hva er grunntallet her? 2 er grunntallet. Så det grunntallet her 2, er det felles både for den 3 og den 5/3? Er det samme grunntall? Ja. De deler på samme grunntall. Det er bare ett grunntall her. Det er bare ett grunntall. For det er ikke på den, altså det er ikke på den måten her, altså 7/3 ganger 4/5. Da har de to forskjellige grunntall. Grunntallet, den 3 her har 7 som grunntall, og den 5 har 4 som grunntall. Sånn her da, har 3 og 5/3 samme grunntall? Ja. Hvilken regel gjelder da? Hva skal vi gjøre med disse to tallene der da? Ifølge regelen. Skal ganges, ja. 3 × 5/3. Det er bare den oppe, for den her. Den her betyr at vi skal bare ha den oppe der. Veldig godt spørsmål. La oss gå tilbake hit. Kvadratrota av kano n som står på balkongen er bare en irriterende hipp måte å skrive det samme uttrykket 1 over det samme tallet som står på balkongen.
Den der huskeregelen der bruker vi her nå når vi skal regne ut den type ting. Og hvis vi kaller den huskeregelen her for, bare den her for ligningsstjerne, kaller den her bare for stjerne, så er det denne overgangen her derifra til dit, så bruker vi den huskeregelen. Ja, da spørsmålet er om det har stått en 4 her. Ja. Eller godt spørsmål da, se på det. Hvis det har stått en 4 her, da har det stått en 4 der, og en 4 der, og en 4 der, og så har det stått 4 der. Så da har vi ikke kunnet gjort kanselleringen. Da har det stått en 4 der, men fortsatt 5 tredel. Så da har vi fått 2 opphøyd i 4 ganger 5, delt på 3. Og hva er det? 23 del. Så da ble det ikke noen fin kanselasjon i det tilfellet. Så hvis det stod en 4 der, så har det blitt en 4 der, 4 der, og 4 der. Hvis du går på aller første, den der. Du tenker på den øverste regelen der? Jeg skjønner ikke spørsmålet. Du ikke på den regelen her? Åja, ja, vi har en tilsvarende sett med regler for kvadratrota som vi skal komme til nå. Fordi at, ja, det kan du si. Her har vi laget en tilsvarende regler for kvadratrota. Ja. Det er helt rett. Så dit vi, du er litt foran oss nå, for vi har ikke kommet lenger enn siden 30 nå. Men la oss gå hit nå, på side 31, så ser vi. Så la oss lage oss de reglene her. Den øverste regelen der, side 30. Øverste regelen der, kvadratrotsregler. Regler. Side 31. Så la oss gjøre det. Kvadratrot av A, det er jo henhold den huskeregelen her. Når det ikke står noe her på balkongen, eller står det ingenting, da hadde jeg underforstått en 2R. Og da er det samme som A opphøyd i en halv. Trenger parentes her, rundt A-en? Trenger ikke, men det er ikke feil å gjøre det. Så hvis vi gjør kvadratrota av A i andre, skal vi gjøre den regningen her? Når det ikke står noe her, hva betyr det da? En 2R, da er det pam-pam, opphøyd i en halv. Og så må vi skrive hva en som er inne i her. A i andre. Dette er mellomregnene vi må gjøre for å komme i mål, skal jeg til å si. Du ser det kanskje på strak arm etter hvert, men la oss bare se på dette. Og har dette et felles grunntall? Ja, da gjelder den regelen vi har så i sted. Da er det pluss eller ganging. Så er det A opphøyd i 2 ganger en halv. Og da har vi kansellering mellom toerne. Og vi står igjen bare med A i første. Og A i første, det gidder vi ikke å skrive. En er ikke så viktig, så da er det bare A. Hvis du er usikker, så gjør du en mellomregning. Hvis du har gjort dette her 10 ganger og sier at jeg nå begynner å forstå dette her, da kan du få lov å gå derifra og direkte dit. Men de 10 første gangene, så kan du for din egen del gjøre det på den måten. Og du kan gjerne gjøre det på den måten her på øving 1,
Og så kan du få slippe å gjøre det på øving 2. Kvadratrot av A gange B. Skal vi se på det. Hva det for noe? Skal vi bruke regelen her igjen? Det det samme som pam pam I en halv. Og hva skal stå inne her? A gange B. Ok, når det står parentes rundt den, skal en halv virke på begge to da? Hvis vi ser på det her, sånn som vi sa, jeg tror vi tok det som et eksempel forrige gang faktisk. Hvis du har 3 ganger 5 opphøyd I andre, og så ser vi på 3 ganger 5 opphøyd I andre. Da står den øverste først. Hva den øverste? Det 3 I andre, ganger 5 I andre. Den toeren der, skal den virke både 5 og 3, eller bare 5? Bare 5. Ser dette litt bedre enn å tavle og tørke? Og da spør jeg spørsmålet, den halve her, skal den virke på A eller B, eller begge to? A I en halv ganger B I en halv. Men en halv, hva det for noe, hvis du går baklengs nå? Det samme som kvadratrot av den ene gang kvadratrot av den andre. Skal vi ta den siste? Hvis vi tar et eksempel da, I stedet for den siste, så tar vi et numerisk eksempel I stedet for den der. Og da vil jeg ta eksempel. Og det står da på side 30. Kvadratrot av 9 delt på 16. Det dere som skjønner hvorfor jeg valgte akkurat den? Kvadratiske tall. Det kommer vi snart tilbake til hva det Men la oss bruke den regelen der. For det ikke står noe der, da det underforstått en 2 her. Så da kvadratrota bare pam pam. I en halv. Hva skal stå inne der? Nå står det parentes rundt hele dyret der. Skal den halve virke bare på 9, eller bare på 16, eller begge to? Begge to. For det står en parentes rundt, så det dyret der skal virke på alt som står inni. Man dere enige I at 9 det samme som 3 opphøyd I, og 16 det samme som 4 opphøyd I. Ok? Så skriver vi 9 der. Her skal 9'eren inn. Og her skal 4'eren inn.
Har detta här bara ett och bara ett felles grundtal? Ska det då plusses eller ganges här? Och det samma här. Det stämmer. Då ska det ganges. Då blir det 3 upphöjt i 2 gånger en halv och 4 upphöjt i 2 gånger en halv. Ja, konsolidera. Treng vi skriva den ena där. Det blir 3 upphöjt i 3 upphöjt i Ene var ikke så nøye. 4 opphøyd i. Ene er ikke så nøye. 2 strekk foran. 2 strekk bak. Så hvis vi summerer opp når det går på side 32 i kompendiet, kan alle slå på side 32. Ser dere det at den første ligningen der, som står på ligning 1,66, hvis vi ser på 1,66, ser dere at 1,66 bare akkurat det vi skrev her. Så det jeg vil øverst på side 32, vil jeg at dere skal gjenta dette her med fem som eksempel, at kvadratrota av femte kvadratrota er lik en hipp måte å skrive pam pam oppe i den femtedel på. Skriv det øverst på side 32, for det den regelen her. Det den regelen her. Den øverste regelen der den lik en hipp måte å skrive pam pam i en femtedel på. Følg godt med nå. Skal vi stille et 1000 kroner spørsmål. Hvis det står 2 opphøyt i femte her, da skal det stå hva for noe inni her? 2 opphøyt i femte. Hva det som skjer her da? Hva blir dette lik? Det står vi igjen med 2, ja. Det betyr at hvis vi har et generelt tall her, i stedet for 5, så kaller vi det Nils. Hvis vi har det samme tallet her nå, altså Nils også her, så vil den Nilsen der, og den Nilsen der, den vil akkurat kansellere, fordi at en 5 ganger en femtedel blir 1. En. Så står vi an bare med 1 i første. Det denne regelen. Dere enige i det? Kjøper dere den? Men la oss tenke oss litt om noe. Hvis vi ser på den der ligningen her, så det A opphøyd i Marius Nils. Men la oss da bruke den der setningen her baklengs. Altså hvis vi
hvis vi har ett eller annet her nå, opphøyd I en halv, så kan vi bruke en baklengs den setningen her. Det jo det samme som det samme noe inni her, med en toer på balkongen. Så det som står nede I kjelleren her, det kommer på balkongen her. Det ene bare en hipp måte å skrive det andre på. Men det må da bety at den stakkaren her nå, som står nede I kjelleren her, altså en kjeller, det ikke noe annet enn en god måte å skrive en kvadratrot på. Så denne kjellerstørrelsen her, oi sånn, den kommer jo på balkongen her. Så som en huskregel da, her bare en huskregel, altså balkong, den ender opp nede I kjelleren. Og balkong bare en hipp måte å skrive kjeller på. Dette her ble veldig teoretisk, så la oss ta et eksempel. Og det eksempelet her på side 33 I kompendiet. Det har jeg lyst til at dere skal se på selv. Så bare les dette selv på side 33. Og så vil jeg ta et annet eksempel som vi tok I forkurset. Og grunnen til at jeg vil ta akkurat det eksempelet det for å illustrere det faktum at det vi lærer nå faktisk brukes innen økonomi og logistikk. Men jeg tror da at jeg trenger å viske ut tavler og sånne ting, så jeg bare foreslår at vi tar oss en pause nå, og så begynner vi med det eksempelet på side 33 I neste time.